Hei, velkommen til video 10, der jeg vil ta for meg det å starte egen praksis som en del av Intuitive Coach-utdannelsen og Livets Mestrerskole. I denne undervisningen her, så vil vi først ta for oss en del tekniske ting og praktiske ting rundt det å starte egen praksis eller egen bedrift. For det første så vil vi ta for oss det å starte eget firma og selskapsformer som er mulig å bruke og så videre. Vi vil ta for oss det med registrering som alternativ behandling i Brønnøysund, og hvorfor det er nyttig, og så videre, blant annet for å slippe merverdiavgift på tjenestene dine. Videre vil vi ta for oss det å drive egen bedrift, og der kommer vi inn på mange forskjellige temaer. Det innebærer skatteregler, merverdiavgift, trygderettigheter, regnskap, markedsføring av deg selv og det du driver på med, lokaler, hvor han kommer rett og slett i gang med å sette i gang for deg selv, og en del andre nyttige ting, både lovregler på dette her og nyttige tips. Videre så har vi en egen bolk, kan du si, en egen del som går på lov om alternativ behandling av sykdom, som er en egen lov som vi må forholde oss til hvis du jobber innen alternativ behandling. Og da tar vi for oss både hva denne loven sier i forhold til regler om behandling, hva som er lov og ikke lov å behandle, hva vi har lov til å markedsføre ikke eller ikke, og selv som, og taushetsplikt blant annet også. Så dette er en del av Intuitive Coach-utdannelsen og Livets Mestrerskole ved Norsk Senter for Bevissthet.